Ja, her Sony Xperia Z3 Tablet Compact. En liten demonstrasjon av hvordan ting ser ut. Vi sveiper for å åpne. Sånn. Der. Her altså hjemskjermen. Den kan selvfølgelig roteres stående også, men vi bruker liggende siden vi tar opp video. Ting flyter helt greit. Det er ikke sikkert det flyter like godt på videoen som det gjør på skjermen. Her kan man bla i bilder som ligger inne. Spille musikk. Ta bilder og så videre. Åpner vi alle appene. Legger de pent og pyntelig her. Man kan også trykke inn en meny fra siden. Velge hvordan appene skal sorteres. Man kan avinstallere ved å trykke på denne. Og da krysse bort. Som kjent fra iPhone. Ja. Hente apper fra Playbutikk, Sony Select. De lager sin egen lille oversikt på hjemskjermen med anbefalte ting og tang. Snooker Pro for eksempel, trykker man der, og så kommer man inn i Sony Select, som det heter, der de har plukket ut både musikk og bakgrunnsbilder og spill og så videre. Når det gjelder innstillinger, kan du swipe den ned fra toppen. Her er da mine varsler, som jeg kan tømme. Jeg kan også bruke hurtiginnstillinger for å gjøre kjappe endringer. Slå over på Bluetooth og så videre. Slik ser innstillingen ut. De ser egentlig litt penere ut når man holder enheten i portrettmodus. Da blir det ikke så brede linjer. Her finner man det man trenger. Av innstillinger, skjerm og så videre. Strømstyring, hvor du kan aktivere diverse strømsparingsmoduser. Og så se batteribruk og så videre, slik du alltid kan på Android. Det var vel egentlig ganske kjapt hvordan Sonys grensesnitt ser ut. Kan også gjøre sånn for å legge på moduler og så videre. Nå er det også bare å dra dem inn. Sånn. Akkurat den widgeten var en vær-widget. Det kan vi ta senere.